du har lyst til å holde den. Holde den? Ja, den der vispen. Det kommer alltid si litt, fordi nå er det ikke bråk lenger. Ja, kanskje litt bakrus. Det er veldig filmen jeg får se. Det er faktisk fakta da. Stikker da. Ja. Vi filmer ikke deg nå. Jeg vet ikke hva jeg skal få det. Paradise. Du, ost på først. Ost og kake deg. Åh, dette er dødsufokusert. Hele greien. Åh ja, det var feil vei å fokusere da. Ja. Kan du slutte? Det var ikke mange dager siden. Skal du drikke melk nå? Ja. Svanger. Svanger, samme det. Vangen Harald svanger, samme det også. Dropp det. Ja. Det var din underplan. Nei, dropp meg. Åja. En skjebnevanger dag. Ja, jeg vet at det er svanger. Tror jeg. Vi kan jo google det. Er skjebnesvanger? Ja, men er det skjebnesvanger? Eller er det skjebnesvanger? Skjebnesvanger. Det er ikke skjebnes... Svangerskap. Ja, hadde jeg jo tenkt det. Så ikke en skjebnesvanger, eller en skjebnesvanger, men en skjebnesvanger. Skjebnestavanger. Bergen. Hvis du sier Stavanger, så sier jeg at man skal Bergen, så det er fast jeg tenker på. Jeg ferja. Egentlig bedre. Hæ? Ferja? Ferja. Som i båt. Jeg liker å filme folk som ler, og mens de drikker. Det er kjempegøyalt. Spesielt når de snur ryggen til meg. Det gjør de alle sammen. De er alle like. Bare lat som om du ikke bryr deg. Og går bort til fuglen og snakker fuglespråket. Det var stygt gjort. Bling bong. Ja, da er ferdig. Da må du skru over på. Det er intense blikket ditt. Nei, oi. 35 minutter, ja. 25 sekunder. Minutter? 25 minutter. 25 minutter. Og så OK. Det er 25 sekunder, det er smartest. Signa Sigrid.
Nei, ingen reaksjon. Det er greit. Totalt ufokusert. Det smakte sært. Det verste var at det var Kan det ikke være så gøy? Kan du slutte å skjule deg? Jeg vil at du skal le i kamera. Ok, du kan le bak den melkekartongen nå da. Det ser akkurat like dumt ut. Tine melk. Lett. Ja, meg. Dette er så ristete filming. Hva for...